Med mobilpant fra Telia kjøper vi din gamle mobil når du kjøper ny av oss. Og nå har vi et knalltilbud til deg som har lyst på ny telefon. Vi gir deg inntil 1700 kroner i ekstra pant når du kjøper ny mobil. Sjekk hva din mobil er verdt på telia.no eller en av våre butikker.